til Strikk på land og handskarn med en spesial episode. Eller det vel ikke en episode. Det vel en liten tanke rundt det med korn til korner. Det den hekla utgaven, ikke den strikka. Korn til korner, navnet brukes fordi at det blir på linje med German Short Rows, Judy Mercy Caston, alle disse tingene som finnet opp I utlandet, det har en tendens til å bruke det navnet på. Korn til korner jo ikke noen ny teknikk I Norge. I permene her, som noen kanskje husker, de mener jeg fra 70-80-tallet, hvis ikke jeg husker helt feil, så mener jeg det slutt, sånn midten av 70 og litt utover I 80-tallet. Der har vi noe som heter kort heklekurs. Og her ser dere kornet til korner. Og her ser dere også hva teknikken da brukes på, heter på norsk. Der står det altså teknikken med stavgrupper som hekles fra ene hjørne kan varieres på mange måter. Altså vi kan jo ikke kalle det stavgruppeteppe eller stavgruppehekling eller altså derfor så har vi valgt å beholde, altså flere av oss har jo diskutert litt av det, og da har vi blitt enige om at vi beholder korn til korner. Fordi det mest av korn til korner I utlandet. Det veldig lite korn til korner I Norge I forhold til hva det I utlandet. Så det ikke noe nytt fenomen. Det står også beskrivet I noen sånne oppslagsbøker fra 70-tallet. Du har familiens store bok, og du har litt forskjellige ting. Der står også corner, og der står det klasehekling blant annet på flere forskjellige navn. Så noe godt norsk navn til det her, det har vi ikke finnet igjen da. Kanskje vi finner det, men hjørne til hjørne, det blir litt tamt. Altså det blir ikke det samme. Tankegangen blir ikke det samme. Jeg har heklet korn til korner. Jeg heklet det den gangen vi fikk, altså min mor bestilte en sånn håndarbeidsbok, så fikk vi jo, altså den satt jeg bladde I, og jeg prøvde jo alt som var inne der, så jeg har heklet korn til korner før. Men jeg tok det opp igjen på, det var vel tidlig, ja, 2010-2011, tenker jeg, så begynte jeg å hekle med farger. Og da startet jeg å utvikle egentlig mitt eget, fordi at det var veldig lite sånne ting. Jeg har en venninne som begynte å hekle mer enn striper, og det tror jeg nok kanskje var, skal vi se, det må da være, ene barnebarnet mitt fikk jo det som sengeteppe når hun var bittelita, og hun jo 7. Så det må jo ha blitt I 2014 eller noe sånt, 2013 kanskje, som vi begynte å hekle på det, med mer mønster. Og da hekla hun, begynte hun, og så fortsatte jeg litt etterpå. Og jeg ble bitt av basilien. Det også hun, så hun hekla flere store tepper, det har jeg. Det siste teppet jeg heklet, det jo saueteppet, som alle har sett at Merete har fått. Det jeg heklet finull. Bunnfargen faktisk heklet I Blåfjell. Det nesten det samme garnet som finull, men det 160 meter på 50 gram I stedet for 175. Så det en tanke tjukkere, men det har ingen betydning når du så liten forskjell på et garn. Når du har et røstikk garn, så det ikke noe store forskjeller på det. Og jeg har jo heklet ganske mange tepper. Jeg har jo, altså, ingen av de teppene faktisk her I huset lenger. De er levert til eierne, utenom ett teppe som ligger igjen her. Det teppet, det her. Og det er det teppet som fra Fana-mønster. Og når du får et så stort fanamønster, så ble det veldig kløkt. Når jeg skulle tegne det, så ble det veldig kløkt. Det jeg gjorde var at jeg rett og slett, altså, jeg miksa litt. Så det jeg gjorde var at jeg beholdt stripene på 2, men jeg lagde de som 4. Så det vil si at jeg triksa det til for å bli, at det skulle bli ordentlig, for det ble så kløkt. De ble så små. Samme gjorde jeg på stjerna. At jeg doblet, så det 4 I stedet for 1.
Men jeg beholdt altså mellomrommet mellom rutene, og jeg beholdt også rutene i original. Så det er noen ganger så må du på en måte trikse litt for å få det fint. Og det er jo håpløst når du skal lage så stort teppe. Så det jeg gjorde var at jeg lagde meg noen prøvelapper for å prøve å se om det var et eller annet som stemte. Og det ble veldig bra. Så jeg ble veldig fornøyd med det. Det har vi, altså Merete har bildet av det. Så jeg skal få henne til å legge bildet inn etter ferdige biter her. Fordi at jeg kommer til å dele opp denne her i flere sekvenser. Fordi at det tar så stor plass det som er her, at jeg får ikke plass til alt rundt meg. Så jeg må ta det opp i sekvenser. Så jeg begynner med det som jeg nå har gjort ferdig. Og så fortsetter jeg med det som jeg holder på med. Og så etter hvert så går jeg over på hvordan jeg holder kurs. Og hvordan jeg hekler to forskjellige typer kortekorder. For det finnes mye videoer som er veldig gode. Men mesteparten av dem er på engelsk, men det finnes også norske. Jeg har også en YouTube-konto der du finner corner to corner der det oppstår problemer. Der du altså drar med seg tråd, blant annet. Det har du heklet feil, så kan du gjøre det. Altså, hvordan du kan rette opp en del ting, og hvordan du smart hekler ting med å ta med deg tråden videre. Der har jeg spilt inn noen små videoer, så der går også an å følge med. Mønstret på det her ligger i gruppa som heter Corner to Corner, parentes Skandinavia. Der ønsker vi skandinavisktalende mennesker som forstår hverandre. Derfor så har vi skrevet Skandinavia, slik at vi skal forstå det. Altså, hvis du er finsk og prater finsk-svensk, er det det heter? Eller svensk-finsk, eller hva det heter? Så er det ikke noe problem. Men altså, det kan hende det at jeg sjekker om du skriver finsk-svensk eller finsk på din konto, så sjekker jeg det. Fordi at vi vil ha folk som, vi skal ikke prate engelsk i den gruppa, vi skal være norsk, svensk eller dansk som er i den gruppa. Der har jeg vært veldig steil, men det jeg ønsker kun, at jeg ønsker at alle skal prøve å forstå det vi snakker om og det vi gjør. Så det er grunnlaget for det. Dette her er svært, for det er 220 ganger 220, så det er veldig, veldig, veldig stort. Jeg får se. Vi viper det over kanten der, så vi rødder opp etterpå. I sommer så drev jeg og hekla på et teppe, og så klarte jeg hekle feil. Gudslov så var det ikke veldig mye, for det var et hjerteteppe som jeg hekler i striper, som dere får, eller rader kanskje det heter, som dere får se senere. Det jeg klarte å gjøre da, var at jeg kom til enden, og så hekla jeg, i starten så hekla jeg, fordi at når du skal øke, så hekler du 6 luftmasker, og stav i 4, 5 og 6 fra nåla. Det jeg klarte å gjøre, var at jeg hekla bare med kjedemaske rett opp i neste, uten å hekle de tre. Så det ble bue der. Og når jeg kom tilbake igjen, så ble det jo et høl. Og så tenkte jeg meg selv, oi, sånn kan jeg visst gjøre det. Det fyker litt ull her. Så derfor så tok jeg og tenkte, da prøvde jeg å lage en prøvelapp. Og så hadde jeg var på hytta, jeg skulle strikke en topp i grønt er skjønt. Men, så tenkte jeg, det der kan jeg bruke til babyteppe. Og da ble altså corner to corner filet, som jeg kaller det, reoppfinnet for meg. Altså det finnes fra før. Det finnes corner to corner filet på Ravelry, og det finnes corner to corner lace. Men for meg så er lace strikking og filet hekling. Derfor så velger jeg å kalle det corner to corner filet. Og det her er egentlig ganske enkelt. Jeg skal forklare det litt senere ute i videoen hvordan jeg gjør det. Og er du usikker så hvordan det hekles, så finner du mønster på Ravelry av teppene. Altså, der står det starten står beskrivet nøyaktig hvordan du hekler det. Dette her ble da et babyteppe. Da jeg hadde det garnet her i går, men jeg tror jeg la det vekk. Det heter altså Safran, og det er fra Garnstudio. Og jeg ble veldig imponert over det garnet, så jeg tror faktisk at jeg skal hekle flere tepper, for det ble veldig godt. Altså det her,
Altså mange som sier, ja, babyteppe med høl i. Ja. Hvor mye varmer høl da i de gamle bakko-skjortene til mannfolka? Altså det var jo bare høl. De varma de også. Så altså, dette her er jo et kjempefint sånt vår-sommer-høstteppe. Og det varmer godt, for jeg har prøvd å ha det over meg, og faktisk også det varmer det her også. Så, og det er bløtt og godt, fordi altså, når du skal hekle corner til corner, så bruker vi ikke anbefalt strikkepinner på banderolen til garnet. Fordi at det er beregnet på strikking. Det er ikke beregnet på hekling. Det finnes, altså bomullsgarn så skriver det hekling. Men det jeg gjør, det er at jeg går alltid opp. Det babyteppet her, det kan du fint hekle på 3,5. Men da kommer det an på heklefastheten din. For noen hekler stramt, og noen hekler løst. Jeg hekler løst, så jeg må ned. Hekler du stramt, så må du opp. Og da hekler du en liten prøve, fordi at dette her skal faktisk være godt og mykt. Det skal ikke være hardt. Og så krymper jo bomull litt når du vasker det. Det gjør alt. All bomull krymper når du vasker det. Og så derfor så kan du faktisk også øke litt på heklenåla di. Men sjekk ut hvordan du hekler selv i forhold til heklefasthet eller ikke. Jeg ser det flagrer rundt her med støv. Ja, ja. Jeg har ikke støvsugd i dag, for å si det sånn. Da har vi altså babyteppet her, nummer to. Dette her var nummer to. Dette her er i drops med baby merino. Hekla med heklenål nummer tre. Litt mindre heklenål, for jeg ville ha det litt strammere. Her har du akkurat det samme. Dette her varmer godt, det teppet her også. Teppene mine er sånn cirka 80 pluss ganger 80 pluss. Det er cirka der de ligger. Så, og det er et godt og fint teppe. Det er litt knallfarger, men baby liker jo knallfarger, så det synes jeg er helt greit. Så tenkte jeg, vi kan jo blande farger inn i det her. Så da tok jeg fram den gamle fargebiten, og så tegnet jeg et babseteppe. Og det ser slik ut. Så her har du altså corner to corner filet i hjørnet, så har du corner to corner midt i. Og det er hekla i. Dette her er et babygarn fra, jeg mener det er fra Nille. Eller så kan, jo jeg tror den banderolen var fra Nille. Altså garnet som er fra Nille Europris Sparkjøp og Coop, det er House of Yarn. Altså det er gamle Gjesdal og Dale og du store alpaka. Jeg mener det er en til, men jeg husker ikke hvem det er. Men altså House of Yarn har kjøpt opp det, så det er jo gammelt. Det i midten på bamsen, det er Baby Merino fra Drops. Så her kan du, altså her kan du bruke ting om hverandre, så lenge du har samme lengde på garnet. Fordi at jeg tenker aldri at jeg skal ha strikkefasthet eller heklefasthet som stemmer på garnet. Altså det er ikke det jeg går etter. Jeg går etter meteren på garnet. Altså hvor mange meter har det garnet i forhold til hva jeg ønsker. Hvis jeg skal bytte et garn, så bruker jeg alltid meteren til meteren. Jeg bytter ikke, altså da må jeg i så fall strikke prøvelapp, men da jeg strikker så bruker jeg en del forskjellige ting, og det er jo også det når jeg hekler, men jeg lager alltid en lapp av et garn som er tilsvarende lengde, for å se hvordan ting forandrer seg. Og så regner jeg alltid ut meterprisen på garnet. Så et teppe jeg holder på med nå, som skal være 1,50 ganger 2,20, det koster altså, det ville blitt, jeg hekler det i karisma, fordi at det er en veldig god pris på karisma, og jeg synes karisma fyller godt. Det koster altså under halve prisen i forhold til det jeg hadde brukt smart. Fordi at karisma nå, så får du den til ja, ca. 24 kroner nøste, og karisma, 24 kroner nøste, ja, og smart koster 49. Altså det blir 49 øre per meter for smart, og det blir 24 øre per meter for karisma. Og så bruker du 70 nøster. Da sparer du 1750 kroner. Å bruke karisma kontra å bruke smart.
Men det valget ditt. Ønsker du å bruke 3500 kroner på et teppe, så gjør gjerne det. Men min økonomi kan ikke gjøre det. Så det er et tips til dere. Regne ut meterprisen før dere begynner å hekle. Så tenkte jeg at vi kan jo lage det babyteppet som vi hadde i rosa. Det kan vi også lage i det her. Så her tok jeg Socky Fine, som jeg har farget selv, sammen med Socky Fine i beige, og hekla sammen. Og det ble også et veldig ålreit teppe. Det tok litt lengre tid, for det er tynnere, tynnere garn. Og det ble litt grann av... Jeg øka jo et hjerte, fordi her har jeg 5 kontra 4 på det rosa. Så det er jo litt større, og da bruker du lengre tid. Men det blir også litt grann større, men ikke så mye større som det rosa ville blitt. Så det er også et, og det er jo også corner-to-corner-filet, og det er corner-to-corner. Så, og da vil du få noen tråder igjen. Fordelen med corner-to-corner-filet er jo det at du har bare ett garn, en tråd. Mens du har i corner-to-corner vanlig, med farger, så har du jo mange tråder. Det er forskjellene. Mm. Så det er litt godt å hekle noen sånne ting som ikke har masse farger også. For jeg er veldig glad i corner to corner, så jeg hekler jo mye av det. Jeg har vel rundet 25 tepper til slekt og familie og venner. Jeg tror jeg har gjort det. Jeg har ikke telt, men jeg tror jeg har gjort det. Så fant jeg ut at jeg kan hekle duker i det her. Og da heklet jeg med en firkantet duk. Det er altså garn fra... Det er garn fra, skal vi se, er PT heklegarn. Henger en fra gammelt da. Det var jo Rauma kjøpte opp PT. De produserte også garnet til PT, og de kjøpte dem opp. Så det er en 12-4 garn. Og da hekler jeg jo på 1,75 hekler jeg 12-4. Og det kan du fint gjøre i den her. Fordi at jeg hekler løst, så jeg hekler 1,75. Hvis du hekler stramt, så bør du kanskje gå opp litt. Fordi at her er det altså, du vil se at det er faktisk, det er ganske mye løse masker. Skal vi se, jeg skal få vekk ansiktet mitt, så zoomer den litt. Og denne her meningen at det skal ikke være så veldig stramt. Altså det skal ikke være, for filethekling er jo, altså jeg liker ikke filethekling. Og det er en grunn til det. Og det er at, når jeg hekler filet, så får jeg ikke rutene firkanta. Og det er et stort irritasjonsmoment. Så da må jeg hekle dobbeltstaver for å få det firkanta. Og jeg er ikke så veldig glad i å hekle dobbeltstaver. Ikke tredobbelt heller. Fordi at jeg synes de der kastet på nåla, de drar seg så rart, så det blir så stort oppe. Derfor er jeg mest glad i staver. Og det betyr at når du hekler det her, så får du faktisk firkanta. Men når du skal hekle løpere, så kommer det opp i et problem. Fordi at du begynner jo i tuppen her, og hekler deg utover, og da øker du. Når du skal begynne å felle, da oppstår det et problem. Fordi at du faktisk også, her må du forberede det hølet her, og du forbereder på omgangen før du hekler det. Jeg driver og jobber med den der mønstret. Jeg skal hekle flere løpere, og jeg skal se om jeg får det til. Altså, hvis ikke så har jeg tenkt å lage litt sånne hakkekanter og prøve meg litt fram med det, hvordan det blir. Men altså, det her er under forskningsstadiet fortsatt. Det finnes en del bøker om corner to corner, men det er alt engelsk, ingen norske, som jeg har klart å oppspore. Det kunne vært veldig moro å lage en norsk bok, men... Altså, det kan ikke jeg klare alene. Det har jeg ikke helse til, å kunne lage en bok. Så det kunne vært morsomt å vært fagperson. Hvis det lager seg bok, så kunne jeg godt tenkt meg å vært fagperson på den boka. Det kunne jeg godt tenkt meg. Men det finnes bøker. Beklageligvis så er det også i heklebøkene på tepper, så er det ett teppe i hver bok med corner to corner. Og det samme er her. 40 afghan, som hekles, og kun en i corner to corner. Jeg tenkte, det er sikkert corner to corner, men det var ikke corner to corner. Her var det veldig mye annet rart, og det var litt grann skuffende. Så, men det er sånn det er. Det som er problemet med bøker, synes jeg,
Det er at jeg får ikke lov å bla inn på nettet. Og så, dette her har ikke biblioteket, for det her er utenlandsk. Så jeg kunne ønske meg at vi kunne få lov å bla litt i bøkene og se på bilder. Så hva er det den boka inneholder? Det synes savner jeg i boksalget. Fordi at du må på en måte, og hvis du ser noen har lagd noe fra en bok, og sier, oi, den der var fin, den boka der kunne jeg tenkt meg. Så bestiller du boka, og så er det kun den du synes er fin. Altså, jeg kunne tenkt meg at det var mer bilder fra bøkene, slik at du kunne få lov å se hva boka inneholdt. Så det er en sånn oppfordring til ikke våre seere, kanskje, men til våre som lager bøkene. Eller som publiserer de på nett og selger de. Det er kanskje det som blir. Det er den delen som jeg har av ferdige produkter. Så nå skal jeg ta og rydde her. Og så skal jeg få finne fram det jeg holder på med. Tilbake igjen og har ommøblert her. For det tar plass, disse teppene. Jeg har først, skal jeg vise dere litt, for jeg har tegnet noen nye løpere som jeg skal lage. Så for å prøve å få beskrive den starten, eller de sidene, så har jeg nå begynt tegnet et nytt mønster som jeg er i ferd med å hekle. Det er ikke så lenge før jeg kommer til dit jeg skal, så nå skal jeg begynne å beskrive litt mer. Og da, når jeg skal gjøre det, så tenkte jeg det var veldig greit å ha to stykker. Så dette her er den løperen som jeg har hekla i rød, som skal felles. Det er samme løperen. Her har den dratt ut litt masker også, ja. Men det er ikke noe problem. Så det er det jeg skal jobbe videre med når jeg sitter og pusler litt og finner at nå skal jeg gjøre noe med det. Jeg hekla jo saueteppet til Merete, som jeg fortalte i forrige. Der har jeg jo nå, altså jeg hekler jo nå rutene, så jeg har lagd mønster i ruter. Jeg fikk en tilbakemelding om at det var noen engelske som har kjøpt mønstre, men som ikke skjønner hvor de skal begynne. Og jeg tenker at når du ser på diagrammet, så er det ikke så vanskelig å vite hvor du skal begynne. For du skal jo begynne, du begynner jo i et hjørne. Så når du hekler etter diagrammet, så er det jo samme hvilken, altså det er egentlig samme hvilken hjørne du begynner i. Men beskrivelsen begynner i det hjørnet der. Så jeg skal ta og lage en liten video på det i starten. Slik at de ser hvordan jeg begynner. Det som kan være utfordringen her er jo det at hvis du høyre venstrehent, så får du det en vei, og hvis du høyrehent, så får du den andre veien. Men altså, det har jo ingen betydning, fordi at den er jo like. Så lenge du passer på å sy øya igjennom, så er de jo like. Så jeg har hekla noen firkanter av restegarn. Her er den gulen, og så har jeg prøvetestsydd sammen to stykker. Da blir de sånn. Du ser at de er sydd sammen. Det ser du, det vil du se. Fordi du får ikke den helt klare biten inni, som du har ellers. Nå glemte jeg jo selvfølgelig å plukke opp en bit her. Skal vi se, jeg skal se om jeg klarer å få tak i. Fordi jeg hadde en. Vi ser. Hvis du vil ha det annerledes i forhold til det med å... Det er litt tråd her også, vet du. Hvis du vil hekle det i ett teppe, men ikke vil hekle mer enn en rute, så kan du gjøre det. Da hekler du med den teknikken her. Og hvis du da bytter farge, så vil du få sånne tupper. Her har jeg hekla litt, dette her er bare sånt restegarnsteppe som jeg bare hekler til jeg
halvveis tom og fortsetter med en annen rute. Som jeg har laget som en sånn demo. Jeg vil se. Jeg får opp det der garnet større, slipper jeg å drive og rekke opp så mye. Så her er det litt igjen av den brent oransje og litt igjen av det grønne. Så dette her er en sånn demo som jeg har med når jeg er på kurs. Og hekler litt på for å vise hvordan du gjør det. For du må være nøye når du skal starte. Fordi at du skal ha en, her er det jo en den veien, og så skal du ha neste den veien. Så du må på en måte huske på at du skal hekle annen hver gang. Så det er måten du kan gjøre det på når du hekler. Vi hekler det i ett stykke, men en rute av gangen. Det blir nesten sånn som å strikke domino, dette her. Altså, men du hekler en rute av gangen. Men det synes jo ikke så godt når du syr sammen og har samme farge på begge sider, men har du to forskjellige farger, så vil du kanskje se sømmen du har sydd. Men det spørs jo hvordan du vil gjøre, eller du kan hekle det i ett stykke, sånn som Meretes teppe er heklet i ett stykke. Men da snakker du om altså, borti en 25 tråder samtidig. Så det spørs valget ditt, hva du gjør, hvordan du ønsker å hekle det. Jeg anbefaler å begynne med ruter, fordi at det er enklere. Jeg skal holde kurs om 14 dager, og da skal vi sy sammen corner to corner. Så det jeg gjør da, det er at jeg lager sånne små lapper. Lager sånne av restegarn, sånne små lapper. Og så får deltakeren to av en farge og en av en farge. Så får de lov å sy sammen to like farger på den siden, og så får de lov å sy sammen to ulike på den. Så det driver jeg med nå. Det bruker litt tid på å hekle sånne, men jeg kjenner at altså det er prøvelapper. Det er noe de får lov å prøve. Veldig ofte så får du kritikk for at ja, men jeg orker ikke å lage prøvelapp, for jeg har ikke brukt for dem i etterkant. Derfor så tenker jeg at jeg synes det er veldig greit å lage prøvelappene ferdig, for da slipper du å få de der kommentarene i etterkant. For det er, altså prøvelapp, det er tydeligvis et stort problem. Men det er ikke et problem for meg, fordi at det er noe jeg hele tiden driver av forbereder, så driver jeg og hekler det. Det er litt kjedelig å drive og hekle alle disse forlappene, men når du ser deltakerne, altså at de får bruke, altså på kurs så skal de bruke den tiden de skal lære. De skal ikke bruke på førfyll og etterfyll. Altså vi skal gå rett på det målet vi skal bruke. For det er jo det som er i forhold til å lage en fagplan, så må du faktisk jobbe sånn. Så det har jeg bestandig vært opptatt av. Jeg har jo heklet et hjerteteppe, som jeg har tatt bilder av og lagt sammen. Det er heklet i rader, eller i striper, eller hva du vil kalle det. Her er det er 2,20 meter langt. Så det er jo brettet her. Den her er jo brettet i 8. Og da har jeg jo litt forskjellige farger. Jeg har de tre fargene der, fordi at jeg hadde ikke nok igjen i rester av et annet teppe. Så tenkte jeg, da hadde jeg 1 kilo av den, så tenkte jeg, da bruker jeg opp den. Og så måtte jeg kjøpe til av de. Så jeg har flest av den her. Og så har jeg bare, jeg har 2 av den, og 2 av den, og 4 av den. Og så har jeg brukt, der har jeg brukt karisma. Og det er nummer 44 i bunnfarge. Og da kjøper jeg som regel 40 nøster. Fordi at det, altså du bruker ikke 40 nøster for å hekle det teppet her. Men altså, hvis du ønsker å altså, bruke mindre og kjøpe mindre garn, så kan du i teorien gjøre det. Da anbefaler jeg, hvis du skal nøste av garnet, så anbefaler jeg deg å bruke de sånne. Jeg skal se her, jeg har noen her med de på. Vi skal bare finne en nedi her, som jeg har svart garn på. Og så har jeg satt en sikkerhetsnål oppi toppen der. Fordi den henger jeg fast på hekletøyet. Og det er veldig smart å gjøre det. Fordi at da slipper du, altså hvis du for eksempel sånn som på saueteppet, så skal du i teorien ha veldig lite farger. Altså du skal ha lite av den, du skal ha lite av den. Den hekler jeg jo bare sånn den er, men her skal du ha få masker. Og da henger jeg den sikkerhetsnåla bare bak på ruta. Og det synes jeg er veldig greit å gjøre det sånn. Så driver jeg jo med et nytt saueteppe. Det er mange som ikke liker å feste tråder.
skal du hekle et saueteppe, så må du bare fortelle deg det at da er det bare å feste. Altså, du kan hekle med deg noen av trådene. Det kan du gjøre. Men veldig mange av dem kan du ikke det med. Det ligger video på YouTube-kanalen min om hvordan du hekler med deg tråd. Der du har flere, men jeg hekler med, da må jeg ha minimum tre sånne jeg hekler med, for å hekle med meg tråden, hvis ikke så fester jeg den. Altså for å garantert sikre på at det er i orden. Så hvis ikke du liker å, hvis du hater å feste tråder, glem corner to corner. Fordi at du bør feste tråden, når du skal feste den, så bør du feste den i rota. Jeg viser med rota. Altså, her har du stavene, og da fester du den frem og tilbake i rota her. Da er du sikker på at det holder. Mine småtepper av corner to corner vasker jeg i maskin. Men hvis ikke du har festet trådene riktig, så kan det hende du risikerer at du må hekle det på nytt igjen når du tar ut av maskin. Så det er litt sånn hva du gjør det til selv. På mitt saueteppe så skal jeg altså ikke ha, skal jeg ikke bare ha sauer. Jeg skal også ha litt andre ting. Og her er det ugle. Her måtte jeg jukse faktisk, fordi at ugla er jo, det er jo ikke partall, men oddetall. Så derfor så måtte jeg ha to stykker i ene siden. Og det tenker jeg, ja, det er nok noe som jeg bryr meg om. Hvis ikke så er det bare flyttet ut, men da får du ikke nebbe på samme måte og alt som er, og det tenker jeg. Altså, jeg skulle ha den i samme størrelse som sauen. Hvis jeg skulle ha den i et eget ugleteppe, så hadde jeg tatt vekk den der. Og da blir jo ugla lik på begge sider. Hvorfor jeg ikke fester de siste trådene her, det er fordi at de bruker jeg til å sy sammen med. Så den ugla, den er klar sammen med i haugen til de andre. Men akkurat nå så bruker jeg den som mønster. Så det er ugleteppet. Skal vi se. Jeg må få plass til alt her. Så er det fotballteppet. Det er jo et også som jeg driver med. Det er ganske tungt og svært dette her. Fotballteppet har jo en ruter som ser sånn ut. Det betyr at du slipper unna med veldig mye store tepper å ha overfanget hele tiden. Altså du har det stort mens du syr det sammen. Jeg har sydd sammen to ruter, og her også så vil du se at du har sydd sammen. Fordi at her har jeg, altså her har jeg, når jeg tegnet mønstret, så tenkte jeg ikke om at jeg måtte ha sånn at de starter med stående og slutter med liggende. Så jeg har fått to stykker mot hverandre. Men så tenker jeg, vet du hva? Det, altså, det er sånn det blir. Og du hvis du kan hekle, så ser du det vel. Hvis ikke, så er jeg ikke sikkert at du ser det i det hele tatt. Men det er sånn der, litt sånn at sånn ble det. Så har jeg heklet en rute som jeg ikke har festet trådene på. Jeg tenkte jeg skulle vise dere at det er litt tråd her også. Her er det store flater med farger, så her kan du hekle med deg flere. Jeg har ikke gjort det på teppet, bare for å vise frem at det er sånn det blir. Altså, det er de trådene du må feste på det fotballteppet. Det består av 12 ruter. For teppet er cirka, ja, det blir litt over 1,50 brett. Med 3 ruter. Og da tar jeg 4 høyden, og da blir det litt over 2. Så nå er jeg på rute nummer 5. Og jeg har jo en gubbe som har snekket kasser til meg. Men du trenger jo ikke ha en gubbe som snekker kasser. For altså, du kan ta isbokser. Og så kan du ta limpistolen din. Og så kan du lime de fast på en, altså et planke. Eller et eller annet flatt. Altså, ja, du kan bruke mye rart. Og så kan du lime bare isboksene på. Og så kan du stikke høl i de. Og så kan du ta tråden ut mellom der. Så kan du ha flere nøster nede i en isboks. Hvis du har de avlange, så kan du ha dem, kan du ha dem på den bredden, men bare pass på at hullet på isboksen blir sånn det passer til høyden på garnnøstet. Så ikke du må dra det opp eller ned, for da blir det så vanskelig å dra det ut. Det går enklest med å dra det rett ut. Det var fotballteppet. Så, det må vi legge der. Og så har jeg så mye rester. Av ting. Så her har jeg begynt på teppet. Jeg er i ferd med å, jeg har kommet til siden på det.
fordi at jeg har begynt å felle igjen i hjørnet. For jeg øker jo hele veien. Og hvis jeg hadde firkantet, så feller jeg begge sider. Hvis jeg hadde avlangt, så øker jeg. Og så feller jeg ene siden, øker i andre. Da får jeg det avlangt. Så her er det masse farger som blir et teppe. Dette her skal bli et teppe til en gjesteseng her hjemme. Så her bruker jeg bare alt mulig rart av garn, men jeg bruker samme tjukkelse. Altså det er den garnet som har 100 meter på 50 gram. Da blander jeg alt det inn i ett. Og jeg tenker ikke om det er supervårs eller ikke supervårs, fordi at de store teppene her får du ikke inn i maskinen likevel. Og så det har ingen betydning. Og så skal du vaske disse, så legger jeg det ut på verandaen en fin dag, og så sprayer jeg på litt der det er flekker og litt sånne ting, hvis det er flekker, og så spyler jeg med hageslangen, og så ruller jeg det sammen, og så tråkker jeg på det. Og så tar jeg det ut igjen, og der ligger det til det omtrent slutter å drøppe. Og så tar jeg det opp og bretter det sammen i en 2-3 bretter, og så legger jeg det opp på et tørkestativ, slik at det ikke henger på utersida, men alt ligger oppå. Og da ligger det der og tørker under tak. Og det kan ta et par dager. Ja, det kan det. Men det er en grei måte å gjøre det på. Da har jeg også... Jeg har så mye finullrester. Dette her er en av to kasser med finull. Derfor så må jeg hekle et sabbeteppe eller teppe til. Jeg har planlagt litt andre dyr også, men jeg har tenkt at jeg skal ha dyr som finnes i Norge. Så det kan bli litt andre typer dyr også. Og så kan det kanskje bli et tullmønster også. Hvem vet? Vi får se litt hva det blir. Så det er vel egentlig det jeg holder på med, og litt forklaring rundt det. Så er det hvordan jeg hekler corner to corner filet. Corner to corner vanlig, finnes det masse videoer på, så det tenker jeg ikke å ta noe på. Men hvordan jeg hekler altså corner to corner filet, det er veldig godt forklart. Det kan hende jeg lager en sånn demo-video etterpå, som går på at jeg viser nøyaktig hvordan det var. Dette her er jo egentlig litt tynt garn da. Og litt tynn nål. Skal vi se. Hvis jeg finner et garnnøste her, så kan det hjelpe, vet du. Skal vi se. Så kan vi ta en nål her. Så kan jeg fort hekle dette her. Jeg hekler jo da med å starte med corner to corner, så hekler du jo 6 luftmasker. Og du hekler stav i luftmaske 4, 5 og 6 fra nåla. Det gjør du 2 ganger. Skal vi se? Stav i 4, 5 og 6. Skal vi se? Da har vi to sånne. Og da tar jeg bare og vipper den ene opp. Og så hekler jeg i de 3 luftmaskene fra starten. Det er hele starten på corner to corner. I sidene øker du, og det gjør du ikke midt på, for da dropper du de 6 luftmaskene, men du har 3 i stedet. Skal vi se, nå må jeg bare hekle meg ut her. Så skal jeg hekle, der skal jeg øke. Da må jeg ha 6 luftmasker, stav i 4, 5 og 6. Jeg er kjeivent og hekle med venstre, men det har ingen betydning å lære bort corner to corner sånn når jeg holder kurs. For da forklarer jeg hva alle gjør. Jeg viser ikke. Og det går helt fint. Men nå har jeg altså heklet, så nå skal jeg hekle en ny rute, men jeg skal hekle en åpen. Og i stedet for å hekle 3 luftmasker nå, så hekler jeg 6. Og så går jeg direkte i toppen på neste og hekler en helt vanlig klase. Og en klase består av 3 luftmasker og 3 staver. Så må jeg ha en fylt klase i siden. Og så skal jeg ha en åpen en innenfor der. Da hekler jeg på samme måte en fylt klase. Og da har jeg altså hullet her. Og da hekler jeg nye 6 luftmasker
i stedet for tre, som er vanlig på glasset. Og så hekler jeg kjedemask i toppen av den, her. Så hekler jeg det. Og så hekler jeg 6 nye luftmasker. Og hekler en ny klase i enden. Jeg får se, jeg har ikke så veldig mye garn igjen. 3. Men hvis jeg skal fylle en av de her, så skal jeg ta tilbake igjen nå, og så skal jeg fylle en. Da hekler jeg, i stedet for 6 luftmasker, så hekler jeg 3 luftmasker. Og så hekler jeg 2 eller 3 staver. Altså hvis du skal hekle en som er fylt inntil en stav, så hekler du 3. Hvis du skal hekle en som skal hekle til en annen stav, så hekler du 2. Fordi at de 3 luftmaskene som du har heklet fra før, de danner den tredje. Det er veldig enkelt forklart. Det står veldig godt forklart i mønstrene mine, hvordan du gjør det. Så da vil du se, nå har du allerede starten på corner to corner filet. Så. Så det er bare å begynne å hekle corner to corner. Begynn gjerne med den enkle ensfarga teknikken. Fortsett med striper. Og så kjør i gang med ruter eller lengder eller rader. Det anbefaler jeg. Ikke begynn med store tepper og prosjekter, for de kan se veldig uoverkommelige ut. Og da er det enklere å bruke et ruter. Så det var det. Det må gjerne stille spørsmål under, så kan jeg ta med det inn i episoden etterpå, eller ta en oppsummering senere. Det var alt fra meg i dag. Lykke til, folkens!